Ja, jeg har testet hvor lang tid jeg hadde på mitt innlegg. Det tar ca. en halv time. Og siden ingen er villig til å gi meg mer tid, så må jeg kjappe litt inn. Og da vil jeg konsentrere meg egentlig ikke så mye om fremtiden, men om nåtiden og om det som vi oppfatter nesten som systemfeil. Det er en del saker som skjer, som går utover barn, det går utover kvinner, og det er noe med noen av disse økonomiske rammebetingelsene som vi har, som rett og slett går i helt andre retninger enn de overordnede føringene gjør på hva vi egentlig skal prioritere. Og her ser dere alt det jeg ikke skal snakke om. Det virker av og til som om det er en mangel på helhetsforståelse og på sammenhenger mellom de beslutningene som tas. Og det fører faktisk til at vi innimellom gjør eller har en uetisk praksis. Og det skal jeg komme noen eksempler på. Svein Fjørnes ledet jo oppmerksomheten frem til disse barna. Og i 2006 så ga Sosial- og helsedirektoratet ut dette rundskrivet, oppfølging av barn av psykisk syke og eller rusavhengige foreldre, som var veldig bra. Alle barn skal kartlegges. Og hvorfor, det vet vi, ikke sant? Det er masse studier som viser det, som også Svein Fjørnes viste ved hjelp av denne pyramiden. Og foreldre med rusproblemer er en av de fire risikofaktorene som aller sterkest er relatert til helseproblemer i voksen alder. Og så er det en gledelig nyhet, og det er at helse- og omsorgsministeren den 8. mai i år sa i Aftenposten at barn av psykisk syke og rusmisbrukere får stemoderlig behandling i Helse-Norge. Jeg så inne på nettsiden til Aftenposten da på debatten som gikk etterpå, og der har man nok et eksempel på hvordan det går an å vri. Da ble det, om det var rett å kalle noe for stemoderlig eller ikke, for det fanns mange gode stemødre i Norge. Så snakk om å ha feil fokus. Men hun sier, nå skal jeg sitere hva hun sier. Hun sier: disse barna er en forsømt gruppe. Mye tyder på at behandlingsapparatet i liten grad ser barna, men har all oppmerksomhet rettet mot foreldre som er psykisk syke eller rusmisbrukere. Og derfor så skal vi over sommeren sende ut forslag til endring av pasientrettighetsloven, slik at disse barna kan sikres nødvendig rett til helsehjelp. Samtidig så blir vi som er en del av rusfeltet i Helse Vest presentert for forslaget til prioriteringsforskrifter. Og der er omsorg for barn tatt ut som kriterium. Og ja, på stavangersk så har vi et uttrykk som sier «Jeg ble veldig overgitt». Og det var altså en av de gangene jeg og mange andre faktisk ble det. Det er altså en tolkning av de individuelle pasientrettighetene som, hvis disse prioriteringsforskriftene blir vedtatt, fører til en diskriminering av barns behov. Og det samme gjelder fritt sykehusvalg, altså det marginaliserer barns behov i en viss grad. Det er ikke hensiktsmessig. Det de barna trenger er en spesialisthelsetjeneste som hjelper foreldrene til å bli ansvarsfulle og omsorgsfulle foreldre. Det er i utgangspunktet ikke barna som er syke, det er systemet rundt dem. Og derfor er det systemet som må ha hjelp. Danskene har gjort en grundig kunnskapsoppsummering som viser at familieterapi er meget effektivt, både for den som har et misbruk og for familien rundt. Og derfor så er det helt opplagt at dette må være et satsingsområde og et ansvarsområde for ruspoliklinikkene. Jeg kan ikke fatte og forstå noe annet. Det går selvfølgelig an å la dette suse og gå. Altså, som hvis man ikke tar Nesvåg på alvor i forhold til tidlig intervensjon, så kan man på en måte bare la foreldrene utvikle et misbruk til det blir veldig alvorlig og vanskelig å gjøre noe med, og ungene helt klart
har blitt så skadelidende at de trenger egne hjelpetiltak og kan stå i kø i barne- og ungdomspsykiatrien. Men hvis noen kan høre på meg, så vil jeg ikke anbefale den løsningen. Den det er dårlig politikk for den enkelte, det er dårlig behandling, det er veldig dårlig i et folkehelseperspektiv, og det kommer til å koste vanvittig mye mer penger enn det jeg tror faktisk nesten at vi har. Barn trenger at voksen tar ansvaret fra dem. Svein Furnes viste den servietten hvor det stod jeg skal ikke ta ansvar for meg selv for jeg liten. Det synes jeg var veldig godt sagt. Det som skulle skje nå ifølge Aftenposten, det var at man skulle utgi en brosjyre for barn. Men altså, det de voksne som også trenger en brosjyre. Altså, det jo foreldrene her som må få tilbakeført det ansvaret de skal ha. Og selvfølgelig så skal barna ses og inkluderes i det. Og derfor det bra som helseministeren foreslår at nå skal det bli opplæring og fokus på helsesøstrenes jobb, men rusfeltet må også faktisk få et ansvar for deler av denne jobben. Så her tenker jeg det et eksempel på at det ene nivået vet ikke hva det andre gjør, og det må det gå an å gjøre noe med. Det. Kvinner får dårligere behandling etter rusreformen, og jeg skal fortelle hvorfor. Fordi at det færre kvinner som søker til innleggelsesbehandling enn menn, og derfor har veldig mange institusjoner sagt at et visst antall plasser for kvinner. Og alle vet at kvinner har noe andre behov enn menn når det gjelder behandling. Så det ikke lov til å ha ulike ventelister for kvinner og menn, for alle har individuelle rettigheter. Og det vil altså si at rundt omkring på langtidsinstitusjonene innen Helse Vest, så sitter nå da en kvinne som har blitt seksuelt misbrukt som liten, har opplevd overgrep i rusmiljøet. Hun sitter sammen med 11 menn som representerer disse overgrepene, og skal liksom motta god behandling. Og så har jeg fått beskjed om at det ikke lov til å og diskriminere på grunn av kjønn, men også spørsmålet jo, hvem skal man diskriminere? Det siste jeg skal si at en del av disse økonomiske incitamentene som vi har nå, også egenandeler, de arbeider mot de sentrale føringene og satsingene. Arbeid med pårørende barn, ikke godt betalt av refusjonssatsene. Man vil ha sømløse tjenester, man skal ha samarbeidsformer, det får man heller ikke penger på. Og de yngste kommer ikke til behandling så lenge de må betale egenandeler. I fjor på fagrådeseminar så var alle mot egenandeler. Alle skulle gjøre noe med det. Det satt en hel rekke politikere her, og rekker på med de som har hørt noe nytt om egenandelingen siden da. Jeg skal nevne et eksempel, så skal jeg gå min vei. I løpet av de siste 14 dagene så hadde vi som vurderingsenhet til vurdering en ung mann med et stort rusmisbruk. Han skulle på en langtidsinstitusjon. Samtidig så hadde han en åpenbart spillavhengighet som han også trengte behandling for. Hvis da Blå Kors Boligklinikk i Sandnes skulle gi han samtidig behandling for demenser var innlagt, som åpenbart ville være rett, så ville ikke de få refusjon fra NAV for å gjøre den jobben. Så de kan da velge mellom å gjøre det som åpenbart rett for pasienten og miste en del av sitt inntektsgrunnlag, eller så kan de sørge for inntektsgrunnlaget til poliklinikken og gjøre det som de vet uetisk praksis. Og disse tingene det enkelt å gjøre noe med, og tjenestene ville bli mye bedre. Takk.